Ja, verdensdagen I psykisk helse jo der fordi at vi trenger å minnes på at vi faktisk, vi mennesker flokkdyr, vi kan ha negative tanker, vi kan ha positive tanker, og vi vet at ungdomstiden en vanskelig tid, hvor man litt usikker på seg selv, og vi vet at det mange som sliter, det mange krav, og vi trenger kanskje å påminnes at det noe som heter psykisk helse. Og da vi litt nøye med at hovedbudskapet at det går an å ta litt kontroll over hva man tenker, hvilke følelser man har, og at det en sammenheng mellom dette her. Da. Så prøver vi å menneskeliggjøre det litt. Jeg har snakket om hvordan jeg kan hjelpe ungdommer til å ta grep over følelsene sine. Jeg snakket om hvordan motoren I følelsene våre en tanke, som gjerne basert på en erfaring som vi har med oss tidligere, og som dermed vi har noen forventninger om at ting vi har erfart som vanskelig tidligere, den blir vanskelig senere. Så jeg har snakket om en modell for hvordan vi kan hjelpe oss selv til å være litt snillere med oss selv, snakke litt snillere til oss selv, og hvordan vi kan bytte ut sånne tanker som vi har lite bruk for, med tanker som gir oss god energi og som gir oss mer muligheter I livet. Jo, primært om det å finne identiteten sin. Det å også vokse opp med den ekstra ballasten av å være annerledes, og det å også finne ut hvordan du annerledes, og dernest finne ut hvem du Det å også komme til det punktet I livet hvor du lever godt med deg selv. Så prøver jeg til beste enn å formidle en del håp basert på det generelle faktum at alle veldig forskjellige fra hverandre.